Wiscom presenterer Rasta Revolution. Robert er den siste rastan igjen i verden. Hans oppdrag er å gjøre folk til rasta. Klarer han dette alene? Nei! Jeg tror i hvert fall ikke det. Du må nok hjelpe han. Skyt pismerke for å spre rastans budskap. Hopp på bambus. Dra i spaker. Hopp på sånne greier som forsvinner. Skyt stressa folk og gjør taktiske manøvre. Ja da. Spill spillet gratis på rastarevolution.weebly.com. Og kjemp mot siste boss. Dam, dam, dam. Spill nå.